Hei på deg, og hjertelig velkommen til IKT for lærere, innføring i informasjons- og kommunikasjonsteknologi. Jeg heter Magnus Nord og fagansvarlig for dette studiet. Jeg underviser dette studiet sammen med mange av disse flotte menneskene du ser oppe i høyre hjørne, og disse kommer du til å stifte bekjennskap med underveis i studiet. Fra og med nå så bytter vi om til kortnavnet på dette studiet, så fra og med nå så vil vi kalle det IKT-MOOC. I og med at dette studiet såpass fleksibelt, så kan det være at du har startet å studere til ganske ulike tider i forhold til medstudentene dine. Noen startet kanskje allerede 1. juni, mens noen de starter ikke før nærmere 1. oktober. Noen studenter har fått opptak på hele studiet IKT for lærere 30 studiepoeng, mens noen har søkt fleksibelt opptak til bare dette studiet på 15 studiepoeng som går høstsemesteret 2020. For de som har fleksibelt opptak, så er det sånn at i løpet av 7 dager etter du har søkt, så vil du motta en SMS fra Høgskolen i Østfold. Det på måten en bekreftelse på at du har fått studieplass. Hvis du har vært student på Høgskolen i Østfold tidligere, så har du sikkert et brukernavn og passord fra før, og da bruker du det samme brukernavnet og passordet i dette studiet. Og så kontakter du IT-vakt hvis du ikke husker hva det var. Når du får denne SMS-en, så ser den ut noe sånt noe som dette her. Du mottar en SMS, og så skal du gå inn og opprette en ny bruker. Og da går du inn, og så kommer du til denne tjenesten som heter passordtjenester. Og her inne logger du på og velger ny bruker, og så skriver du inn telefonnummeret ditt, og så denne engangskoden som du da vil få tilsendt på SMS. Og så må du opprette et nytt passord, og det passordet det ganske krevende, for det en høy sikkerhet på Høgskolen i Østfold, og da må du nesten bare prøve deg fram og skrive passord etter beskrivelsen på skjermen, helt til denne streken under passordet blir grønt, og så må du gjenta og skrive det passordet en gang til, og trykk på bytt passord. For dette engangspassordet som du får tilsendt på SMS, det virker bare en gang. Og da du forhåpentligvis i gang med studiet. Og alt pensum i dette kurset her, det ligger inne i kursets Canvas-sider. Canvas, det vårt LMS som står for Learning Management Systems. Så går du inn på heofinstruction.com, logger deg på med dette brukernavnet og passordet. Hvis du akkurat har byttet, så kan du ta opp den halvtime før det fungerer. Og så går du inn i studiet som heter LA101 IKT. Inne der så finner du alt pensummet. Du bør altså ikke kjøpe noen bøker i dette pensummet. Vi har da heller ikke en pensumliste, men alt du finner i Canvas, det pensum. Så har du nå blitt MOOC-student, og da lurer du nok på, hva MOOC? MOOC står for Massive Open Online Courses, og store nettkurs, et fenomen som kom for 6-7 år siden fra USA. Til norsk så kan vi på en måte oversette det til store, skalerbare nettkurs. Altså nettkurs som klarer å ta imot veldig mange studenter. Gjennom de siste årene så har vi hatt veldig fornøyde studenter på dette kurset. Og i fjor så hadde vi faktisk over 70% av studentene som sa at de var svært godt fornøyd med dette kurset. Vi hadde 75% av studentene som startet opp, som faktisk fullførte studiet. Det ganske bra til å være nettbaserte studier. Og dette studiet, det kaller vi ofte for en IKT, digital kompetansegrunnmur, som du eventuelt kan bygge ditt IKT-hus med profesjonsfaglig digital kompetanse. Profesjonsfaglig digital kompetanse, det det du trenger i alle øyenmen i forhold til din digitale hverdag som lærer. Og vi skal jobbe mye med profesjonsfaglig digital kompetanse dette semester også, men vi bygger på en måte grunnmuren for
pedagogisk bruk av IKT, eller IKT-PEDMUK som vi sier, som kommer til å komme etter jul. Og for du som har valgt fleksibelt opptak, toget har ikke gått for deg heller, det åpent for fleksibelt opptak til IKT-PEDMUK fra 1. desember 2020 til 1. februar 2021. Så hvorfor tror vi at også du kommer til å komme inn i rekken som en av de studentene som vil bli fornøyd med IKT-MOOC? For det første så tror vi dette her med at vi driver et asynkront studie kan være noe for deg. Det vil si at vi på Høgskolen i Østfold, vi tilpasser oss din arbeidsplan, i stedet for at du må komme hit til gitte tidspunkt og fysisk forflytte deg hit til Halden. Du trenger aldri å komme til Halden, ikke engang til å ta eksamen. For disse oppgavene som i kurset, det faktisk hele eksamen. Men jeg må komme med en liten advarsel. Det sånn at når ting blir veldig, veldig fleksibelt, så det veldig lett for oss mennesker å utsette ting. Så det første som møter deg i dette studiet, det i forkurset, og der blir du bedt om å sette opp en timeplan for når du har tenkt å studere i løpet av uka. Og vi vil også at du skal ta stilling til om du skal studere alene eller sammen med andre. I dette kurset så det over 250 videoer som utgjør undervisningen. Og vi håper det vil være ålreit for deg også. I tidligere kull så har faktisk 97% av studentene sagt at de fornøyd eller svært godt fornøyd med video som læringsressurs over en 6-årsperiode. Men det ikke noe tvil om at dette noe man må lære seg til å bruke. Når man bruker video, så det på en måte en slags tilpasset opplæring, fordi at i en vanlig klasseromsituasjon så snakker jo læreren i sitt tempo, og alle må følge med. Når du student på et MOOC-kurs hos oss, ja da har du muligheten til å pause meg på video. Det vil si, da kan du pause meg for å si hva var det egentlig Magnus sa, eller du kan pause for å ta egne notater, eller du kan stoppe for å reflektere hva betyr noe egentlig dette her. Og hvis du ikke får med deg ting, ja da kan du spole tilbake og se ting om igjen. Hvis det noe ting du kan fra før, så det jo ikke sånn at du nødvendigvis bør lære deg da det en gang til, så da kan det være greit å spole fremover i videoen, eller kjøre opp hastigheten på denne videoen. Og da kommer jeg over til at det veldig viktig med videobasert studieteknikk. Mange av dere nok vane med å undervise i et klasserom som det dere ser til venstre. Dette et klasserom fra det herrens år 1233 i Bologna, og du kommer nok til å se dette bildet mange ganger i løpet av studiet. For det måte symboliserer den tradisjonelle klasseromsundervisningen som vi ikke ønsker å støtte opp under i dette kurset her. Og det blir jo sånn at når du kommer fra å ha studert 13-18 år, hva det skal være for noe, i det klasserommet til venstre, så det ikke noe tvil om at det uvant å komme i en helt annen setting, der ingen passer på deg på samme måten, og der disse videoene, tekstene, kvissene, oppgavene, som det du studerer i studiet. Så da trenger du litt hjelp, og vi anbefaler på det varmeste at du ser denne videoen her om videobasert studieteknikk. Her gir vi deg en god del tips til hvordan du bør angripe din studiehverdag når video læringsressursen. Du finner linken nederst på siden her, og du finner også denne videoen i forkurset. Og som sagt, vi ønsker at alle studenter starter med forkurset før de starter på de første modulene. 97% av studentene i sist kull sa at teksten, videoene, oppgavene og kvissene, det nok utgangspunktet til å klare seg å studere alene. Nå har vi flere tjenester som støtter deg personlig, men bare så det sagt, hvis du lurer på noe, så ofte tips å se videoen en gang til eller lese oppgaven litt grundigere. Et supertips fra meg, det å studere sammen med andre. Selv om alle oppgavene i dette kurset individuelle,
så det veldig greit å ha noen å diskutere oppgavene sammen med. Delvis å ha noen som forplikter seg til å diskutere oppgavene ukentlig med hverandre, enten før man har gjort dem eller etter man har gjort dem. På grunn av at vi syns det så viktig å ha en læringsvenn, så har vi på en måte startet opp en egen datingservice som dere finner i forkurset, der dere kan finne andre personer som ønsker å studere på samme tid av døgnet som deg. Hvis du for eksempel heltidsstudent, så kanskje du vil studere på dagen fra klokka 10 til 2. Hvis du i full jobb, så det jo kvelder og helger som du må bruke. Hvis du har barn, så det kanskje sent eller tidlig på kvelden som går gjelder. Og man på en måte skriver en liten studiedatingsannonse ut i et diskusjonsforum, og så finner man seg en eller to studievenner som man jobber sammen med i løpet av semesteret. Og de som har gjort det tidligere, de kan ikke få fullros dette nok. Og de som begynner med dette midt i semesteret, de sier ofte, hvorfor i all verden startet jeg ikke med å få meg en læringsvenn litt tidligere i dette studiet for å diskutere. Så hvem kan nå delta i dette kurset da? I utgangspunktet så kan alle i verden delta på dette kurset og lære seg innholdet. Hvis man går på bit.ly/iktmukopen, så finner du en åpen versjon av dette kurset. Men ønsker du å få studiepoeng og ønsker at vi skal rette oppgavene dine, ja, da må du være registrert som student og du må ha fullført videregående skole, det vil si at du har studiekompetanse. Og så må du ha gjort en aktiv handling med at du må ha søkt deg inn til oss og fått opptak som student. Det koster 600 kroner i semesteret å være student på dette kurset, og hvis du student på et annet kurs på Høgskolen i Østfold og allerede har betalt semesteravgiften, så trenger du ikke å betale den en gang til. Hvis du ønsker å søke, så går du til denne adressen her, bit.ly/opptak-iktmuk, og så leser du videre om hvordan du får opptak hvis du ikke allerede har fått det. Og be gjerne kollegaer på jobben om å bli med deg, for da det kanskje flere som kan studere sammen lokalt, og det nok veldig lurt. Så må dere huske på at dere må semesterregistrere dere på StudentWeb. Dere går på StudentWeb og går inn, og så går dere og godkjenner studieplan. Det må dere huske å gjøre i løpet av relativt raskt etter at dere har fått opptak. Det også sånn utover høsten, hvis du ikke har gjort det, så blir du fraktet ut av studiet. Det samme hvis du ikke betaler semesteravgiften. Et spørsmål jeg ofte får hvor mye tid per uke må jeg bruke på dette studiet? Og da det dessverre sånn da, at vi tar jo ikke hensyn til noe at du i full jobb. På Høgskolen i Østfold så behandles alle studier likt. Og i studieplanen på alle 15 studiepoengskurs på Høgskolen i Østfold, så, og i og for seg i Norge generelt også, så står det at regjeringen har bestemt at da skal det legges ned 20 timer studie per uke. Så har nok dere gått på andre studier tidligere, som ikke har hatt den arbeidsmengden som påkrevd for å ta 15 studiepoeng. Og her avhenger det selvfølgelig veldig av forkunnskapene dine i dette kurset her. Her kan du på skjermen se hva studentene i sist kull sa de brukte i forhold til å gjennomføre kurset. Og mange bruker 3-6 timer i uka, noe som jeg synes høres veldig likt ut, men likevel så svarer studentene det. Mens vi ser helt nederst der, så brukte over 11% av studentene brukte over 15 timer i uka til å studere dette studiet. Så dette veldig individuelt, og jeg anbefaler deg spesielt å legge en arbeidsinnsats tidlig i dette kurset. Du i full jobb, noe vi vet at 80% av dere lærere som tar dette studiet, for det nemlig 80% som tar dette her som lærere i jobb, ca. 10-15% som lærerstudenter og 5-10% som andre. Det handler om å strukturere hverdagen sin og gjerne få seg denne læringsvennen, slik at man ikke blir alt for frustrert, fordi at det blir mange timer etter vanlig jobb, og man må bruke mye helger og ferier for å komme gjennom dette studiet. Det mye å gjøre, men de fleste studentene veldig fornøyde når de ferdig med det i ettertid. Så til noen viktige datoer i dette kurset.
10. august, da den liksom offisielle kickoffen på dette kurset. Da veiledningen i full gang, og vi faglærerne vi svarer mange ganger om dagen på spørsmålene deres. 1. mai til 1. oktober det mulig å søke dette studiet på fleksibelt opptak. Og 15. november klokka 14.00, da det sånn at da skal alle oppgaver i dette kurset være levert og vurderes da til bestått, ikke bestått, som dette kurset vurderes til. Dere får til sammen 15 studiepoeng for å bestå dette kurset. Man jobber seg gjennom dette kurset, så består det av mange oppgaver og multiple choice tester. Disse multiple choice testene de skal være bestått til 80%, og du kan ta testene hvor mange ganger du vil. Så det sånn at etter at du har levert 15. november, så tar vi opp til 3 uker og vurderer oppgavene, og endelig sensur, den skal senest være ferdig 6. desember. Når det gjelder multiple choice spørsmålene, så det sånn at underveis i hver modul, det finnes jo 10 moduler i dette kurset, så får dere 5 og 5 spørsmål for å kartlegge om du har fått med deg det du trenger å få med deg så langt i denne modulen. Og så på slutten av hver modul, så får du en modulprøve. Mens du underveis vil få tilbakemelding på om svarene dine riktig eller gale, så det sånn at vi forteller deg ikke hva som det riktige, men hvis du svarer feil, så vil vi fortelle deg hvorfor det du svarte feil underveis i modulene. Men til slutt så det en summativ test som du skal svare på et sted mellom 10 og 20 spørsmål, litt avhengig av hvem modul du inne på, og den må du ha 80% riktig på for å bestå modultesten på denne modulen. Du kan ta modultestene hvor mange ganger du vil, men du har maksimalt 20 minutter på å løse disse oppgavene. Så til semesterplanen, og her kommer et supertips fra meg. Her ser dere en ukemodell som satt opp i forhold til de 10 modulene som MOOC-en inneholder. Og her det en supersuksesskriterie fra tidligere studenter som de og jeg vil anbefale dere på det varmeste. Når modul 1 digitale notater skal være levert på søndag klokka 23.59 i uke 35, så det viktig å få levert alle oppgavene før det. For hvis du gjør det, så vil sensor rette oppgavene uka etterpå. Og det vil oppdage at hvis dere hele tiden ligger i forkant av denne progresjonsplanen, så vil sensorene være inne veldig raskt, forhåpentligvis i løpet av 48 timer, og gi dere tilbakemeldinger på oppgavene deres. Men hvis du ikke leverer innenfor den fristen som satt i semesterplan, så det ikke sikkert at du vil få en tilbakemelding før 15. november. Det kan godt hende at du møter noen snille sensorer her og der som gjør det likevel, men skal du være sikker på at du har progresjonen på plass, så anbefaler jeg deg å holde til denne planen her. For her kommer gullerota som jeg ønsker å gi deg. Det nemlig sånn at hvis en oppgave blir underkjent, og du følger denne progresjonsplanen her, så får du en sjanse til å rette opp hva som var feil med oppgaven, og du vil få tilbakemeldinger på sens fra sensor i Canvas på hva som var galt, og så får du mulighet til å rette opp slik at du kan få levere på nytt igjen før endelig frist for levering 15. november. Og det jo kjedelig da, og så stryke på en liten oppgave som gjør at du ikke består studiet. Så vi pleier å kalle dette her for et sikkerhetsnett, som vi absolutt anbefaler å ligge i forkant av studiet, prøve hele tiden å jobbe en uke eller to eller tre forut for denne planen her, for da har du sikkerhetsnettet intakt med at du hele tiden vil få fortløpende tilbakemelding og mulighet til å rette opp hvis noe blir galt. Dette studiet jo bygd opp av tekst, video, oppgaver og quizzer. Og det finnes hele 54 oppgaver til sammen i disse 10 modulene, hvorav 10 av oppgavene quizzer, det vil si at det 44 oppgaver som inngår sammen med disse 10 quizene i eksamensmappen. Og alt i den eksamensmappen skal være bestått.
Og det kan være ganske kjedelig da, og så bare stryke på noen få oppgaver. Derfor er det lurt å ligge tidlig ute i løypa, slik at man får tilbakemeldinger fortløpende. Så er det noen som har startet veldig sent på studiet, som har fått sent opptak, og der kommer det til å gjelde noen spesielle regler den første to ukene. Så er det innlevering av oppgaver. Innlevering av oppgaver skjer under oppgaver som du ser borte til venstre her i Canvas. Eller så har du hele tiden mens du går gjennom neste og neste og neste side i en modul, så kommer du hele tiden til oppgaveinnleveringene. Så det mest naturlige for deg er å bla deg fremover i hver modul og gjøre oppgavene fortløpende i modulene. Det kan fort bli litt misvisende hvis du bare går inn på oppgaver, for veldig ofte så er det sånn at oppgaveteksten, den står ikke der du leverer inn oppgaven, men siden forut for dette, fordi at den er ganske omfattende, og vi synes det er mer oversiktlig når det ligger på siden foran, enn i selve innleveringssiden. Og når du leverer inn, så er det jo typ filer, linker til filer, som du skal levere. Og veldig ofte så bommer studenter på at de deler link til en fil som ikke sensor kan se. Så da er det lurt å kontakte veiledning hvis man er usikker på om delingslenken er laget på riktig måte eller ikke. Vi kommer tilbake til veiledning om litt. Også kan det være enkelte steder der man velger å skal levere flere filer samtidig i samme oppgave, og da må du velge den muligheten som heter legg til flere filer. Dette kommer du nok inn i ganske kjapt etter hvert, for det er jo som sagt 44 enkeltoppgaver du skal levere her i dette studiet. Og LMS-et vårt er Canvas, Learning Management Systems. Mange kjenner sikkert It's Learning og Fronter og sånne ting. Vi bruker et LMS som heter Canvas. Og går du på heofinstructure.com, så logger du deg på Canvas. All informasjon i dette studiet, det skal du finne i Canvas. Og øverst på siden, velkomstsiden, som du kommer inn på, der kommer jeg ofte til å legge ut kunngjøringer. Det er viktige nyheter. Jeg plager dere ikke unøden, men hver gang det kommer en kunngjøring, så er du nødt til å lese den med en gang. Jeg legger også kunngjøringene ut på vår Facebook-side. Og cirka hver 14. dag så lager jeg en kort informasjonsfilm på 2-4 minutter, og det er viktig at du ser den informasjonsfilmen, for da er det kritisk informasjon som det er viktig at studentene får. Og jeg forventer 48 timer etter at jeg har lagd ut en informasjonsfilm, at alle studenter har sett denne filmen. Så til hvordan stille spørsmål i dette studiet. Har du spørsmål, så får du ikke lov til å sende personlige meldinger. Ikke på e-post, ikke som melding i Canvas, og ikke som melding på Facebook. Det høres ut som vi er veldig lite serviceinnstilte, vi lærerne på dette studiet, i og med at vi ikke vil svare deg på dine henvendelser. Og det bygger i grunn på at vi har jo så mange studenter, vi forventer rundt 500 studenter på IKT-MOOC høsten 2020, og veldig mange av studentene lurer på det samme spørsmålet. Og da vil vi at dere stiller spørsmålet, selv om det kanskje kan være litt skummelt å begynne med, i diskusjonsforumet. Og i diskusjonsforumene så ligger det en diskusjonstråd per modul. Så har du en spørsmål om digitale notater, så går du inn i diskusjonstråden for digitale notater, og så stiller du spørsmålet ditt der. Men før du gjør det, så blir du lest gjennom de spørsmålene som andre studenter har stilt før deg, for å se om det er svart på allerede. Fordi vi har så mange studenter i dette studiet, så vil vi at alle faglige spørsmål, de skal skje i diskusjonsforumet i Canvas. Og vi faglærerne og veilederne, vi kommer til å svare enten med tekst, eller av og til så bruker vi også video når vi besvarer spørsmålene dine. Vi har også en Facebook-gruppe. Men i denne Facebook-gruppa, der ønsker vi bare at dere stiller generelle spørsmål om studiet. For hvis du stiller et spørsmål om en modul, så er det sånn, med så mange studenter som kommer til å være inne i denne Facebook-gruppa, så kommer den veldig kjapt til å komme langt ned i streamen
av spørsmål på denne kanalen. Og når neste man har det spørsmålet, så ligger det svaret sannsynligvis så langt ned at vi må svare en gang til. Derfor så ber vi deg veldig pent, vær så snill, få med deg dette her, still kun generelle spørsmål i Facebook-gruppa, og så stiller du fagrelaterte til enkeltoppgaver eller moduler, det stiller du inne i diskusjonsforumet i Canvas. Og så kommer det til å være sånn de første ukene at det er jo noen som gjør det likevel, og da blir det dobbelt arbeid både for dere og oss, fordi at da må vi flytte det spørsmålet fra Facebook inn i diskusjonsforumet, og så må vi si til deg at vi har svart på det spørsmålet i diskusjonsforumet i Canvas, og her er lenken. Så er det mulighet for veiledning, og jeg har sagt at det skjer jo først og fremst i diskusjonsforumet. Men vi har også andre sikkerhetsventiler, og det er hvis du absolutt ikke kan stille dette spørsmålet offentlig, så kan du sende en mail til iktmuk@hioff.no. Da vil en eller annen fra teamet vårt svare deg i løpet av ikke alt for lang tid. Men det de aller, aller fleste syns er en god løsning for å få personlig veiledning. Og jeg vil stresse spesielt at hvis du har tekniske problemer, altså hvis det er noe du ikke får til på din datamaskin som er forskjellig fra hva som ser ut på disse filmene du ser på, så er veiledning stedet for deg. Og jeg håper at dere tør å gå over den terskelen det faktisk er å oppsøke videoveiledning. Veldig mange studenter på tidligere kull har syntes at dette er veldig skummelt, dette med videoveiledning. Og da har man heller sittet og prøvd å finne ut på andre måter med kollegaer på skolen, IT-avdelingen på skolen osv. Og det tar lang tid. Nå, vi vil ikke at du skal sitte hjemme og være frustrert over at du ikke får til ting. Så derfor har vi hele 25 timer i uka som vi prøver å hjelpe deg med det du lurer på. Og det hjelper vi en og en student. Det betyr at av og til så kan det være litt kø, men når du går inn på adressen whereby.com/hioffmuk, så er det mulighet til å trykke på knock knock, banke på døra, og så kommer du inn i en digital kø, og da er det bare å vente. Og som regel utenfor skikkelige eksamensinnleveringsperioder, så pleier du å komme rett inn til oss. Og det var en student som sa til oss i høstferien i fjor, at nå hadde den brukt lang, lang tid på å prøve å løse et problem på egenhånd og sammen med venner, og så sa den, hvorfor i all verden prøvde jeg ikke veiledning tidligere? Da hadde jo dette vært et mye mer all-right semester for meg. Så supertips til deg, ta i bruk denne videoveiledningen som vi har der, bare for deg, bare for at ikke du skal sitte og være frustrert, men forstå meg likevel riktig, i IKT-verden så handler det om å prøve og feile. Så du bør jo kanskje prøve en 10 minutter før du kontakter veiledning, men vi er til stede veldig mye. På dagtid, mandag til fredag fra klokka 11 til 1, og på kveldstid, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag og søndag, vi går nemlig ut fra at på lørdag kveld og fredag kveld så har du noe annet å gjøre, så da har vi ikke veiledning, men da er vi tilgjengelig for deg. Vi bruker en veldig lavterskel videotjeneste som heter Whereby. Du må bruke nettleseren Chrome eller Firefox for å få den til å fungere. Den fungerer nemlig veldig dårlig i nettleseren Edge. Slik ser det ut når du går inn på whereby.com/hioffmuk. Da må du først trykke på Allow, la programvaren få lov til å bruke mikrofonen og kameraet ditt. Vi synes nemlig det er veldig koselig også å se deg og ikke bare høre deg. Og så ber nettleseren om å få tilgang til mikrofon og videokamera, og det må du trykke tillatt på. Og så må du trykke Join Hioff MOOC for å komme fram til dette her. For et par år siden så spurte vi studentene om hvilken veiledningstider i uka som passet best for de. Og da var det veldig mange som sa sent på kvelden, men så gjorde vi tester av hvordan studentene faktisk brukte og studerte, hvilke tider til døgnet, hvilke dager studerte studentene. Og da kom vi fram til ved å titte på
de 4,1 millioner sidevisningene vi hadde på IKT-MOOC sist semester på 500 studenter, at det var noen spesielle tider som utmerket seg. Og her kan dere se hvilke dager i uka som forrige kull faktisk studerte. Det ganske så jevnt. Vi ser at litt mer studering på mandag og søndag, og fredag og lørdag da dere studerer desidert minst. Og ut fra en gjennomgang av dette, så fant vi ut hvilke tider som dere studerer på døgnet på, og derfor har vi valgt disse tidene for veiledning. Har du tekniske problemer med å logge på Canvas, ja da skal du gå og enten kontakte IT-vakt på e-post itvakt@hioff.no, eller på telefon 69 60 80 50. Det hvis du ikke får logget inn, eller du har noen problemer med passordet ditt, som du også kan finne ut på passordhioff.no. Alt teknisk støtte utover det gjør du på whereby.com/hioffmook. Så kommer vi til IT-utstyr. For å studere dette kurset her, så trenger du en relativt kraftig og ny PC. Og med ny PC så mener jeg at den bør ikke være eldre enn maks 4 år. Og du må ha operativsystem Windows 10 for at dette skal gå så knirkefritt som mulig for deg i dette semesteret. Og så er det selvfølgelig veldig stor forskjell da, på forskjellige PC-er. Mye avhengig dyr eller billig på pris. Mange av dere har jo PC gjennom jobben. Og hvis du har PC gjennom jobben, så anbefaler vi deg å opprette en egen profil for dette studiet. Jeg skal komme tilbake til det om litt. Men så vet vi jo da etter hvert at mange, de sitter jo på andre devices enn PC. De kan sitte på Mac, iPad, Chromebooks og så videre. Og det vi kan si, det at alle oppgavene i disse løsningsforslagvideoene vi har, de laget i Windows. Så det finns noen få oppgaver som du kanskje har problem med å løse, for eksempel på en Mac. Så mitt tips hvis du religiøs Mac-tilhenger og bare vil bruke Mac, så klarer du nok å gjøre de fleste av oppgavene på en Mac. Av og til må du kanskje låne deg en Windows-PC. Det må du nesten prøve deg fram på selv, for du kan bruke Mac, iPad og Chromebook, men vi anbefaler å bruke PC. Da vil du få minst problemer i løpet av dette studiet. Så du nødt til å ha Office 365-pakka, eller Microsoft Office 2016 om du vil. Det får du gratis av oss når du student på Høgskolen i Østfold. Du går inn på portaloffice.com, en internettadresse, og så logger du på med ditt brukernavn, alfakrøllhioff.no, og så blir du sendt videre til en innloggingsportal der du skriver brukernavnet ditt og passordet ditt på Høgskolen i Østfold. Og da oppe i høyre hjørne så har du en mulighet til å trykke på installere Microsoft Office. Og da installerer du ned og får den nyeste versjonen. Du kan laste ned denne i 5 forskjellige versjoner. Det vil si at du kan få det på mobiltelefonen din, iPaden din, Mac-en din og PC-en din. Alt du måtte ønske å bruke for å få lastet ned Microsoft Office, som du garantert kommer til å trenge i dette kurset. For vi har oppgaver i Word, Excel, PowerPoint, OneNote, og da bør du løse det i den nyeste programvaren. Unntaket OneNote 2016, og OneNote 2016, den en del av vår pedagogiske programvarepakke. Vår pedagogiske programvarepakke finns kun for PC. Går du inn på den internettadressen du ser på skjermen her, eller hvis du går inn i Canvas, så går du på moduler, og så noe det øverste du finner forkurs, og så det programvare. Og under programvare så finner du en link til hvor du kan installere gratis for deg, mens du student hos oss, gratis alt programvaren du trenger for å gjennomføre dette studiet for PC. Hvis dere Mac-brukere eller andre ting, så kan det godt hende at dere klarer å få lastet ned disse programmene også på egen hånd, men vi har altså ikke noe ferdigsydd pakke for disse andre plattformene i dette kurset, dessverre.
Som jeg nevnte innledningsvis, så det viktig at alle starter opp med forkurset før de går løs på modul 1. Og det inneholder også en obligatorisk oppgave som dere skal gjøre. Den det veldig dumt å gjøre som den siste oppgaven, når den handler om hvordan du skal strukturere studiehverdagen din. Så disse temaene her og en oppgave, det finner du i løpet av forkurset. Så det sånn at det har kommet nye europeiske regler for GDPR. GDPR, det står for General Data Protection Regulation. Og på norsk så kaller vi den nye personvernsforordningen. Og i forbindelse med dette så det veldig strenge regler som der for å tilpasse og ta vare på ditt privatliv og dine data. Selv om mange av dere synes kanskje at dette kan bli litt problematisk. Men i et studie som dette så vi nødt til å følge reglene. Så lær følgende. Når dere skal gjøre oppgaver i dette kurset, så kan dere, når dere lager filer på lokalt programvare som installert på din datamaskin, så det bare å levere disse filene. Men når det snakk om delingslenker og tjenester på internett, så det veldig viktig, og det må dere gjøre for å få godkjent oppgavene, det å bruke Høgskolen i Østfold-kontoen din. Og mange sånne tredjepartstjenester, som vi kaller det, de ber deg veldig ofte om å opprette en brukerkonto. Og det skal du aldri gjøre i dette studiet. Du skal aldri opprette en ny brukerkonto for å ta i bruk noe som helst verktøy i dette kurset. Det du skal gjøre, det at du skal logge deg inn med din Høgskolen i Østfold Google-konto. For samtidig som du har en Microsoft-konto, så har du også en Google-konto. Og alle tjenestene du kommer til å trenge i dette kurset, der kan du velge å logge på med din Google-konto i stedet for å opprette en privat. Dette gjør vi for at hvis du ønsker at ting skal bli slettet etter du ferdig som student og sensuren ferdig, så kan vi slette din Høgskolen i Østfold-konto, og innholdet vil ikke lenger være tilgjengelig på disse eksterne kontoene. For det noe som kravet mot Høgskolen i Østfold, at hvis dere ønsker å ha noe fjernet, så kan dere kontakte Høgskolen i Østfold for å få dette fjernet, eller at Høgskolen i Østfold gir dere en veileder til å forklare hvordan dere fjerner ting på egen hånd. Så det veldig viktig at dere bruker Microsoft-kontoen deres og Google-kontoen deres når dere gjør online-oppgaver i dette kurset. Da står det bare for meg å ønske dere hjertelig velkommen som MOOC-studenter. Jeg kommer til å garantere dere at det blir mye å gjøre, mer enn hva du trodde på forhånd, men jeg kan love deg i andre enden at det kommer til å være veldig lærerikt. Skal dette bli en god opplevelse, så bør du finne deg en studievenn å studere sammen med, og du bør ligge i forkant av den progresjonsplanen som vi har satt opp. Og du bør absolutt, absolutt benytte deg av vår veiledningstjeneste som tilgjengelig for deg 25 timer i uka, slik at du kan få svar på de problemene du har. Lykke til, og så ses vi i løpet av semesteret på diskusjonsforum og andre steder i dette kurset. Lykke til!